Wie wird Frade Dag der Liebe hat Ting kann ha Egenskaper? Dette for eksempel. En tomat. Er rund. Og rød. Og den veier 20 Gramm. Det egenskaper til tomaten. Dere vet fra videoen om mengdelære at i matematikken anser vi en mengde som et objekt. For eksempel denne mengden av tomater. Den har også egenskaper. For eksempel det 4 tomater. Det en egenskap som mengden har. Det ikke en tomat som kan ha den egenskap å være 4. Men en mengde kan ha den egenskapen at det 4. Dere vet fra videoen om relasjoner, at relasjoner kan også fremstilles som mengder. Relasjoner kan altså også ha egenskaper. Det en ganske abstrakt tanke. Det vi ikke vant fra daglig livet å snakke om egenskaper til relasjoner, men i matematikken det ganske viktig. Og i denne videoen vil dere bli kjent med 3 veldig viktige egenskaper til relasjoner. Relasjoner kan være refleksiv, symmetrisk eller transitiv. Her har vi forskjellige mer eller mindre lange objekter. Vi vil se på deres lengde. Lengde en egenskap. Men vi fokuserer på relasjoner. Det finnes forskjellige relasjoner som vi kan bruke for å sammenligne lengde. Vi begynner med relasjonen like lang som. Penn og tusj like lange. Blyant og sugerør ikke like lange. Sugerøret lengre. Noen av disse ting oppfyller relasjonen like langsom, andre gjør det ikke. Jeg må parvis sammenligne hvert av disse objektene med ethvert annet objekt for å finne ut hvilke par oppfyller relasjonen og hvilke par ikke gjør det. Hvilke egenskaper har relasjonen like lang som? Skriv det ned. Først sjekker vi om relasjonen refleksiv. Ordet refleksiv betyr knyttet tilbake til seg selv, og det handler om å sammenligne en ting med seg selv. For barn det ikke selvfølgelig at hver ting akkurat så lang som den som Piaget har vist. Is this stick longer? Is this stick longer? Or are they the same? The same. The same? What about now? Is this stick longer? Is this stick longer? Or are they the same? That stick is longer. The stick is longer? Yeah. Can you tell me why? Because you moved it over. So now it's longer? Yeah. Okay. Det faktisk vanskelig å sammenligne en ting med seg selv, hvis vi ikke bruker litt magi. Nå ligger sugerøret ved siden av seg selv, og jeg kan sjekke, ja, den akkurat så lang som den Det gjelder faktisk hver av disse tingene. Hver ting akkurat så lang som den Derfor relasjonen like lang som refleksiv.
Hver ups, det ikke sugerøret, og heller ikke lengden, men relasjonen like lang som refleksiv. Nå sjekker vi om relasjonen symmetrisk. Symmetri spiller en rolle når vi sammenligner to ting med hverandre. Penselen like lang som sugerøret. Og sugerøret også like lang som penselen. Denne relasjonen nemlig symmetrisk. Penselen like lang som sugerøret. Og sugerøret like lang som penselen. Det gjelder et hver par i denne mengden. Derfor relasjonen like lang som symmetrisk. Nå sjekker vi om relasjonen transitiv. Transitivitet spiller en rolle når vi sammenligner flere enn to ting. Penselen like lang som pinnen. Og pinnen like lang som sugerøret. Nå vet jeg at også penselen like lang som sugerøret. Relasjonen like lang som transitiv. Nå undersøker vi relasjonen lengre enn. Jeg tar to objekter og sammenligner dem. Pennen lengre enn blyanten? Nei, de jo like lange. Pennen lengre enn tusjen? Nei, de også like lange. Pennen lengre enn penselen? Nei, penselen lengre. Pennen lengre enn blyanten? Ja. Pennen lengre enn den korte, røde blyanten. Dette paret oppfyller relasjonen lengre enn. Denne sammenligning må jeg gjøre med et hver ordnet par i denne mengden. Hvilke egenskaper har denne relasjonen? Den refleksiv? Ta for eksempel penselen. Den lengre enn den Nei, den jo akkurat like lang som den Derfor relasjonen lengre enn ikke refleksiv. Nå sjekker vi om denne relasjonen symmetrisk. Den lange penselen lengre enn den korte. Men den korte penselen også lengre enn den lange? Nei, selvfølgelig ikke. Derfor relasjonen lengre enn ikke symmetrisk. Til syvende og sist sjekker vi om denne relasjonen transitiv. Den lange penselen lengre enn den korte. Og den korte penselen lengre enn pennen. Nå vet jeg at den lange penselen også lengre enn pennen. Hvis jeg sjekker om det gjelder også for de andre parene, så vil jeg finne ut at denne relasjonen lengre enn transitiv.